Oh, jaså? Ja. Det i hvert fall live. Så da det bare slutt å dele og ønske hjertelig velkommen til Saft og Svele. Mitt navn Bjørnar Smithaug, og med meg har jeg Jarl Martin Svensen. Hei. Nå skudde jeg ned lyden litt, så som det funket. Hører du meg fortsatt bra, Jan? Ja, det gjør jeg. Ja. Da vil jeg bare beklage hvis, for de som hører på lyd etterpå, hvis det noen rumling i starten, så skal det være borte nå, håper jeg endelig. Hvis ikke, så går vi henger oss. Enkelt greit. Saft og Svele, best på teknikk. Yes. Det årets første trøtte torsdag. Det det. Årets første sending. Vi skriver 4.1.2018. Det gjør vi. Jeg har tatt skjegget, som noen kommenterer. Tenkte jeg skulle la det gå ut igjen. Nå jeg lei når jeg har gått en uke uten skjegg. To uker uten skjegg. Nå jeg lei. Da lei, ja. Nå jeg lei. Rett og slett. Det kjedelig å barbere seg. Så da dropper vi det. Hvorfor gjør du det? Nei, denne gangen så var det faktisk jeg skulle stusse det. Ja. Med sånn barbertutmaskin. Så problemet at det hadde begynt å bli ganske langt. Stemmer. Det jo forstått greit. Og den barbermaskintuten kommer liksom ikke til under her. Så jeg fikk en slags Hitlerbart. Bare at det ikke var en Hitlerbart. Det var sånn, det var liksom normalt frisert over hele trynet, samme lengde, og så var det veldig stor bart der. Så det ble sånn som om Hitler ikke hadde barbert seg på et par måneder. Så jeg tenkte, jeg kan ikke gå sånn, tenkte jeg. Så jeg prøver, tenkte jeg skulle prøve da, å stusse barten med saks. For jeg har sånn bartesaks, som jeg egentlig bare bruker til å ta på toppen av leppa, men tenkte jeg skulle prøve. Ja. Da endte jeg med en sånn trappebart. Oh. Fordi det var vanskeligere enn man skulle tro. Det det. Og det også problemet med å lære seg å frisere skjegg, jo at hvis du driter deg ut, så må du jo vente et par måneder på neste forsøk. Ja, sånn sett. Du må jo det. Men jeg tenkte da, når jeg først var så godt i gang, at ja, men da kan jeg jo gå barbert et par uker, se om jeg liker det. Det kaldt og litt sånne ting. Så det, ja, det ja. Jo. Endte opp med å gi faen. Ja. Så sånn det med den. Der, ja. Teknikken på plass. Best på teknikk. Yes. Altid. Saft og Svele, your favorite in technique since 1957. Yes, ja. 30 med, years something before we were born, yes. Og med deg, hva grunnen til at du ikke har barbert deg? Nei. Synes det greit på seg? Ja. Da vi enige, da. Ja. Jeg har jeg skal ta håret nå snart. Ja. Og sideskive og litt sånn forskjellig, og da tenkte jeg også at jeg skulle fjerne litt skjegg. Ja. Sånn at jeg tenker jeg skal fjerne bart, og så skal jeg fjerne det litt sånn rusk og sånn på siden, og bare sitte igjen med den det goatee det heter. Ja, det jeg litt usikker på, om goatee hele veien rundt. Men jeg tror kanskje det bare den som goatee, ja. Skal jeg se. Goatee. Ja, det tydeligvis den smultringen. Ja. Ja. Kanskje det en halv goatee? Jeg vet ikke. Nei, det ikke goatee jeg skal i hvert fall. Men bare hakerskjegget da. Altså alt det som på haketippen og om en. Ja. Ja, for det må jeg spørre deg om, kan vi jo spørre om nå, det at du pleier å ha skjegg. Er det et bevisst valg fordi du synes det ser bedre ut, eller fordi du ikke gir deg å barbere? Jeg har jo For du også har jo litt frisering på det. Ikke mye, men litt, det har jeg. Ja. Jeg også har jo tatt hele kylamitten før. Ja. Det var vel for 3, 4, 5 måneder siden, så tok jeg jo hele skjegget. Og det likte jeg ikke deltatt. Nei. Da synes jeg så skikkelig rar ut. Men jeg har lagt merke til at bart, det ikke noe for meg. Fordi alt sitter fast i barten når jeg ferdig med å spise eller drikke eller hva det skal være for noe. Det ofte et problem, ja. Jeg hater å ha møkk i barten. Ja, det er noe drit. Det er veldig deilig med å nå ikke ha skjegg i det hele tatt. Det kan jeg tenke meg. At jeg kan spise hva jeg vil. Jeg kan snyte meg så mye jeg vil. Og jeg veldig, veldig mye lys der. Hva sa du? Sorry. Og jeg blir veldig mye lys fra skjermen. Ja.
det ikke complimentary å være nybarbert og ha masse hvitt lys rundt seg og litt ræv av webcam. Det får meg til å se litt sånn sjuk ut. Så Vi kan betrygge seerne med at Bjørn har ikke en kronisk sykdom som tar livet av ham snart. Nei, I hvert fall ikke som jeg vet om. Nei. Og I forbindelse med det så tenkte jeg at jeg skulle ta et dilemma som jeg har tenkt litt på I jula. Oi, shit. Vi begynner yes. tidlig. Begynner rett på. Og det ville du få vite nå at du hadde en dødelig sykdom? Ja. Og da kunne med moderne, la oss si kreft da. For å ta det kjipe. Du kunne nå få vite at du hadde kreft, og derav levd et helt ok liv I 5 år til, med cellegiftbehandlinger og sånne ting. Eller ikke finne det ut, og så bare dæver du om et år, sånn på en måte uten noe mer om det. Selvfølgelig så blir jo minnet ditt slettet etter å ha tatt det valget, så du husker jo da ikke at du har hatt sykdommen hvis du Nei. Velger. Nei, selvfølgelig, det jo... Jeg tror jeg kanskje heller ville hatt de 5 årene da, altså. Jeg tror kanskje det gått for det ene. Ja. Har jeg tenkt på? Jeg tror... jeg vet ikke om jeg hadde klart å opprettholde livskvaliteten, hvis jeg visste at det var når kort tid igjen. Så jeg kommer til å bli en kjip fyr på gamlehjemmet, for så vidt. Jeg kommer til å bli han gamlehjemmet, ja. Ikke sant? Ja, men det var bare sånn, jeg tror jeg kommer til å bli han kjipe på gamlehjemmet, så ja, nå det snart slutt, så helvete eller. Ja, for det liksom fra nå? Ja. Eller når vi eldre? Nei, det nå. Eller altså, det kan jo være om 2 år og sånn nå, da, men... Ja, for at hvis jeg tenker liksom, det ikke så forferdelig mye som skjer I mitt liv om 2 år, tenker jeg, sånn utenom sånne svære ting. Nei. Kan det jeg har jo påbegynt diet og litt sånn forskjellig, så forhåpentligvis så... Så føler man seg litt bedre, men ja. Jeg tror ikke jeg kommer til å begynne å krysse av bucketless ting liksom, innen 1 til 2 til 3-4 år. Men hvis jeg hadde visst at jeg hadde 5 år igjen, så tenker jeg at da hadde jeg gått på liksom, den harde jobbingen på kroppen, men også da kanskje prøvd å gjøre litt flere ting. Ja, det sant. Jeg tror det hadde vært mitt tupp I ræva til å hvertfall kunne sitte og tenke tilbake da, at ja, Siden tusenfri, det var liten liksom, så har det skjedd ting. Det faktisk ikke så dumt. Kanskje, ja, kanskje du endret meningen min akkurat der. Da hadde jeg nok aggressivt spart penger til liksom turen til Kanada, kanskje, eller fått dratt med James opp dit, og kanskje reist litt mer, sånne type ting. Ja. Det tror jeg. Ja, vet du, jeg tror kanskje du har, der har du endret synet mitt. Har jeg endret livssynet ditt, Bjørn? Ja, det har du, rett og slett. Ja, kanskje jeg har fått et tupp I ræva, ja. Så jeg velger å gå for det. Starte med et dilemma. Altså, bare for å... Ja, da vi ferdig med det. Da vi enige, vi ferdige. Bare en ting jeg tenkte på mens jeg gjorde litt husarbeid her om dagen. Det derfor vi to, vet du, Bjørn. Ja. Så det jo nyttår, for de som ikke har fått med seg det. Denne arbitrære inndelingen av uendelig tid. Patetisk, spør du meg? men... jeg tror ikke jeg vet det der, Bjørn, hvis du blir noe sånn. Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke, fordi på en side så det jo sant. At det jo bare, her har vi funnet at det skal være et år cirka. Ja. At vi skal sette det der. Fordi jeg reagerer på motsatt også. Oh, ja. Folk som liksom sier sånn 2017 var kjipt, men vi får satse på at 2018 blir bra oh, ja. Eller at det skjedde så mye drit I 2017, kanskje ser mye fine ting I 2018 ja. Året har jeg på en måte ikke noe å si Nei Sånn sett Men du skjønner jo hva de skal frem til Ja, jeg gjør det Det var jo ikke nevneverdig mye hurra 20-heier som skjedde I 2017 sånn sett Nei, det var kanskje dritt Nei, det sant Det var bra spillår da Det var, ja, det var fint. Mye store titler, men det var liksom noe av kukk som skjedde I 2017. Ja, det var et kukkeår. Ja. Blant mange kukkeår, sikkert. Blant mange kukkeår, ja. For det det man ikke må glemme, at det mange kukkeår. Ja, det vil alltid være kukkeår. Det ikke nye ting. Nei. Det bare nye grunner til hvorfor man kaller det for kukkeår. Ja, så man blir aldri fornøyd, som det heter. Nei.
Men ja, mange har jo nyttårsforsetter. Har du nyttårsforsetter, Jan? Jeg pleier ikke å ha det, for jeg følger dem aldri. Nei. Men jeg skal prøve så godt jeg kan på ett I år. Det at jeg skal bli mye flinkere til å lage mat, sånn fra grunnen av å tenke litt mer næring enn det man kaster inn I seg bare for å bli mett. Ja. Rett og slett. Jeg vil ha det bedre med kroppen, både fedmemessig og siden jeg diabetiker, så det greit å gjøre noe med det før... Altså, diabetesen min så svak at jeg kan ikke få senskader av det, liksom, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Men jeg trenger jo ikke gjøre vondt verre, heller. Nei. Så... Jeg vil at 2018 skal være friskere år. Ja, det jo god. For egen lyst og for egen vinning også. Det en såkalt vinn-vinn, med andre ord. Det jo egentlig det. Det bare å ta I litt. Det må gå an. Ja, jeg faktisk jeg har sånn et og et halvt, Jan, for jeg litt med på den du har, om at jeg skal prøve... å være litt sunnere. Ja. Man blir jo gjerne inspirert av det under den jula. Det blir jo det, for det får jo... Kroppen får jo sjokk. Ja. Enda sukker. Men et annet nyttårsforsett jeg har, det kommer til å gå saft og svele litt der, til gode, håper jeg. Fordi jeg har jo på en måte vært litt, føler jeg selv, litt de siste årene kanskje litt laber på denne produktiviteten. Ja. Føler jeg ikke har gjort så mye eller vært så mye kreativ og sånne ting. Nei. Så hver uke så skal jeg nå lage en parodisang. Altså sånn type, bare ta en annen sang og så lage en ny tekst. Ikke noe mer enn det. Jeg har laget en som jeg skal spille etterpå, som jeg gruer meg til, for det synes jeg ordentlig flaut. Men tingen at jeg skal så godt jeg kan lage en sånn tekst da, hver uke. Kult. Og på slutten av hver måned så skal Saft og Svele publikummet stemme over hvilket som best. Og de vinnerne fra da 12 måneder kommer da til å bli gitt ut på en CD I 2019. I hvert fall for digital nedlastning. Da skal jeg dra inn de tjenester jeg har, som ingen hos folk jeg kjenner, som musikere og kan... jeg har litt lyst til å lage ordentlig produksjon, litt avhengig av med mine det blir helt ræva da. Men at det skal være mitt prosjekt for 2018 å lage en sånn parodisede så den norske Weird Al Yankovic bortsett var sikkert ikke like bra og jeg vurderer også navnet jeg lurer på Gale Bjørn Johansen tror jeg kanskje skal være den liker jeg ja. Gale Bjørn Johansen ja, det synes jeg et fint navn ja Gale Bjørn hvorfor Johansen? Det fordi jeg har egentlig bare tenkt på Galebjørn, og så kommer jeg på Johansen akkurat nå. jeg støtter det fullt ut. Ja, så det blir min versjon av Waterloo etterpå. Oi! Kan jeg... Altså ABBA? Ja, ABBA, ja. Waterloo! Jeg kan si så mye som at... jeg synes det er litt pinlig også, men jeg kan si så mye at alle har jo hørt den historien min om den gangen jeg måtte på dass når jeg satt på T-banen, og jeg bare måtte gå av på en random stasjon, har jeg fortalt et par ganger før. Det basert på den, og det heter da vannklosett, så klart. Så vi håper det blir artig. Jeg har ikke øvd så mye på selve framføringen, så, men... Det nesten bedre når det ikke det. Ja, så det kommer etterpå. Ja, ja, ja. Ja. Fantastisk. Vi gleder oss. Ja. Først må man kanskje spørre, hva har du gjort I jula? Jula, jul B? Nei, det har blitt strengt talt veldig lite, bortsett fra kosing og skudling og budling. Ja. Feiret jo jul hos min mamma, så kom jo du på besøk med trekspill en gang. Ja, visst faen. Det var jo koselig, vendelig for hils på hun. og så... så det ut å bli en jævlig størselig nyttårsaften, fordi James, eller ikke James spesifikt, men der hvor han bor, ble truffet av en liten ministorm med underkjølt regn I sånn 3-4 dager I strekk. Å faen.
Og det som skjedde da var at alle trærne og sånn begynte å fryse til og bli jævlig tunge, så alt revna jo og datt ned her og der, så høyspentledninger og alt mulig bare flaksa hvis det alle kanter seg. Så han var jo da uten strøm i 2-3 dager. Den kjip. Den veldig kjip. Det var akkurat lenge nok til at maten begynte å tinne og sånn, så det var de ganske fornøyde med. Skjønte jeg? Ja, det kjip. Ja, men sånn halv 11 natt til første, så kom strømmen på. Så da fikk vi akkurat delt en drink eller to før han måtte prøve å berge husstanden. Ja, men det trivelig. Fikk man gjort noe hyggelig ut av det likevel. Ja, og sånn strømmen hos deg. Jeg har sett rykter på Facebook om at litt lenger nord oppe i Ådalen, så er det visst nok mørkt. Du har... Ja, så ja. Nei, vi har ikke opplevd noe ufinheter enda. Nei, men da vet du det. Hvis sendingen plutselig brytes, så er det god sjanse for at det derfor. At da Ådalen. Ja, da Ådalen. Faen, den Ådalen. Den Ådalen. Så da jeg fikk gjort det, jeg tok til meg faktisk forslagstips som du hadde kommet med når vi pratet om for nyttårsmat, og lagde meg taco selv. Ja. Det var lurt og godt. Ja, det ble da ikke taco på nyttårsaften for min del. Nei, men i helvete! Ja, det sier jeg jo. La meg fortelle. Si det, Bjørn. Si det. Først så var det planlagt ribbe. Nei, men si det i helvete. Så sa han, jeg litt lei ribbe nå, dette var vel kanskje 3. juledag, så sa hosten at nå jeg litt lei ribbe. Så hva sier folk om kalkun? Jo, kalkun fint, nei, kanskje litt tungt det også, sier hosten. Kanskje vi bare skal kjøre taco? Så var det litt diskusjon om en taco eller kalkun. Ja. Før da, 2 dager før, så sier han, vet du hva, jeg tror jeg kjører tapas. Og når vi kommer, så var det japansk mat som hans fru hadde mekket opp veldig godt. Jeg glemmer alltid hva det heter. De der kjøttklumpene som pakket inn i sånn, jeg kaller det japansk pasta. Japansk pasta? Og noen fritterstelte reker og japansk ribbe, og det er ordentlig, ordentlig godt, altså. Så, ja, det kan jeg med. Det var faktisk... Men sånne verter skulle nesten blitt skøtig, spør du meg. For jeg opparbeider forventninger til mat når det er bestemt. Ja, altså nå skal det sies at både han og hans viv er veldig gode på å lage mat. Så der er det på en måte greit at, hadde blitt godt uansett ja, så om det er en liten bytte der så er det ok altså, for det, men det er lov å bestemme seg også. Ja, det er det. Det er det absolutt så ja. Ja, men det var godsaker. Det var godsaker, julen har vært fin, dog litt slitsom. Ja, du har reist mye, ikke sant? Jeg har vært mye rundt, det har jo vært det første på måte jul jeg ordentlig har feiret sammen med svigers. Ja. De er mer hardcore på feiringen enn meg, okay. Sånn med antall feiringer. Så jeg var jo da, holdt på å si, først var det hos svigers, og så var det hjem til pappa, så var det til bestemor, så var det til mamma, så var det en tur ut på Hønefoss, så var det en tur til deg, så var det tilbake til mamma. Så var det opp til svigers en gang til, skal du se, for da måtte det være, ja, jeg glemte, før vi dro til pappa, så var det noen besteforeldre til svigers. Oi, helvete. Så var det tilbake til svigers, så var det til onkel svigers, og så var det da annet selskap nyttårsaften. Så det har gått litt slag i slag. Det var godt å egentlig ikke prate med folk første nyttårsdag. Ja, jeg kan skjønne. Selv om det var jo hyggelig. Det er ikke sånn at jeg hadde fælt. Nei. Men det blir jo påkjenning det også, selvfølgelig. Ja, jeg er jo trivet så godt i eget selskap, yes. Jeg synes det er godt å være litt alene. Jeg synes synd på det. Folk som ikke klarer det. Ja, det kan jeg være enig. Så føler jeg liksom at din blått eksistens... Den har liksom ikke noe for seg hvis den ikke kan dele det med andre. Høres for meg forferdelig slitsomt ut. Ja, skal sies at jeg hadde nok kjeda meg hvis jeg skulle vært der i uke uten å prate med folk, så hadde jeg nok merket det. Ja, hvis det null kontakt, sånn 100% null kontakt, ja. Da hadde jeg kjeda meg selv. Ja. Men hadde det liksom vært en gjengers, eller om det hadde vært bare litt random skravlex med Jørgen ute i stua, eller bare chatting med James, så er jeg nesten fornøyd, ja, altså. Ja, der er jeg enig. Og saft og seilen, selvfølgelig. Ja. Jeg hadde for eksempel klart meg fint en uke med trekspillet, det hadde gått bra. Ja. Det skulle klart.
Kanskje jeg hadde gått med en tur, for jeg merker jeg blir litt sånn... Det en ting jeg har blitt mine eldre dager, sier jeg, når jeg snart 30. Ja. Begynner å bli litt sånn rastløs. Oi, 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 hør på henne. Bare sånn, ikke nødvendigvis at jeg vil gjøre noe, men bare bevege litt på meg, i hvert fall. Ja. Så går seg en tur. Fy faen. Går jeg en tur rundt stua? Ja. Rett og slett. Det litt trist, men sånn det. Sånn er det. Det vitner om at du begynner å bli en moden mann. Ja, absolutt. Ja. Det jo... Det spennende. Ja. Har du spilt noe jula? Ja, det har jeg jo for så vidt. Jeg har tatt opp litt Counter-Strike igjen. Counter-Strike? Som hender at skjer, en liten periode med det sikkert. Ja. Ellers så har jeg spilt Mafia 3, det jeg har viet mesteparten av gaming-tiden mitt til. Mm-hmm. Jeg synes det var bra. Det litt den med litt mer open world. Ja. Ja. Litt mer open world. Når du han kulørte mann. Kulørte mann, ja. Det å kalle det open world kanskje litt å ta i. Ja. Jeg vet ikke hva som kvalifiserer som en open world. En linjær open world? Ja, en litt linjær open world hvor du kan velge. Du skal på en måte ta over 5 bydeler. 6 bydeler, 5 bydeler, ikke sant? Og når du først har satt i gang på den ene, så følger du missiona i den bydelen. Der du ferdig på en måte, og så kommer det kanskje en liten avstikker her og der. Men absolutt, det fikk jo litt dårlig reviews, husker jeg. Ikke si det var sånn super dårlig, altså. Det eneste som irriterer meg litt, og dette har jeg pratet om før, det er at på slutten av spillet, så har du såkalt multiple endings, hvor du kan velge hva du vil gjøre på slutten, som endrer storyen totalt. Det synes jeg ikke noe om. Du liker ikke det? Nei, for A... Det en veldig fattig måte å skape replayability på. Rett og slett bare, vil du ha den cutscene her, eller den cutscene der. En annen ting at, nå skal jeg spoile litt, men ikke mye, for du får 3 valg. Du kan skip town, fordi, altså tingen han Lincoln Clay som du spiller, han kom egentlig tilbake fra krigen. Ja. Så skulle han stikke og skaffe seg jobb i California, men så var det Faras da, som var sånn mafioso-fyr som hadde klart å blande seg bort litt feil folk, og så baller det på seg, vet du. Ja. Ikke sant? Så du skal jo egentlig ta hevn, det tingen. På han som killet far din og forrådte vennene dine. Det for så vidt greit. Så da får du 3 valg på slutten. Vil du stikke av? Vil du rule sammen med den gjengen du har jobbet for å ta over? Ja. Eller vil du bare skyte de 3 og så styre selv? Og jeg synes det litt tullete, fordi hvis du skyter de 3, da, så har jo du gjort akkurat det samme som du har brukt hele spillet på å ta hevn, fordi noen gjorde akkurat det samme med deg. Ja. Og ja, hvis storyen hadde bygget opp til at han ble mer og mer korrupt og mer sint og mer faen liksom under hele veien, så hadde det vært greit. Når det plutselig bare sånn 360 eller 180 da, i liksom karakteren til hovedpersonen, så synes jeg det blir litt tullete. Hvis det kommer veldig ut av ingen sted, så skjønner jeg at det blir litt rart. Ja, og det gjorde, i hvert fall den biten gjorde det absolutt. De 2 stikka eller velge å styre byen, de var for så vidt innenfor. Så jeg synes det blir litt tullete. Jeg er ganske fan av multiple endings, men da må det funke, på en måte. Da må det være basert på ting du har gjort i løpet av spillet. Altså, synes jeg. Jeg synes det det første Dragon Age et godt eksempel. For der det jo sånn at hele spillet kan liksom ende med at du offrer deg selv for at verden skal overleve, eller at du... offre ungen din, eller at du offrer noen andre, et cetera, et cetera, og sånn, i løpet av sånne små ting da, så har det store konsekvenser for hvordan hele verden kommer til å funke. Men det bygger sånn opp gjennom hele spillet, ikke bare på en sånn 180, som du sier, helt på slutten. Nei, for da er jeg med. Da det all right. Du møter en skurk, du kan velge å drepe, du kan velge å rekruttere, eller du kan velge å bare skjønne han, liksom. Sånne ting da. Ja, nei, men da, der er jeg enig. Nå var kanskje ikke Mafia 3 eller sånt veldig sånn story-spill, kanskje, jeg vet ikke. Jo, det egentlig ganske story-driven, men det ikke, du blir fortalt en story, og da synes jeg det rart å på en måte bare, ja, by the way, hvordan synes du dette skulle være, gutten min? Skulle du velge av det, eller se? Det synes jeg blir litt sånn tullete. Ja.
Jeg skjønner hva du mener. Men da blir ikke det ikke til at spiller en gang til, da blir det til at jeg går på YouTube, ja, så ser jeg de andre endings. Ja, det nettopp det jo. Ja, som også ødelegger litt, synes jeg. Det gjør jo det, men hvis det bygges opp på en litt fattig måte, så ja vel, da får den fin ut av det på en litt fattig måte da. Ja, enig. Ja, men som jeg ja, kunne jo for så vidt gjort det samme med Dragon Age også, da, men og det jo et såpass svært spill, at det tar jævlig lang tid å komme gjennom det, men for eksempel hvis du en fattigmanns dverg da, i det ja. Spillet, så blir du jo håndtert på en helt annen måte enn hvis du en kongelig menneske, ja. At det liksom bakgrunnshistorien din, så blir, kan du gjøre annerledes valg, og du kan bli påvirket på helt annerledes måter enn det you would otherwise. Yes. Og jeg synes sånt litt fascinerende, ja. Ja, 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 men det kan jeg skjønne. Oi, sånn. Oi, oi. Så ja. Ja da. Sånn var det. Ja, takk for oss. Takk for oss. Hyggelig at dere var med på nyåret. Ja. Da tenkte jeg kanskje jeg skulle prøve den sangen. Kan du ikke gjøre det, Bjørn? Jo, jeg kan prøve det. Hva skal vi kalle dette segmentet? Det blir vel Gernebjørn Johansens spalte, da. Ja, Gernebjørn Johansen presenterer. Ja, blir gitaren veldig høy i forhold til... eller hva, nei, tror du? Nei, jeg tror det går bra, ja. Ja, ok. Så ja, dette min versjon av... faen, det verste at nå jeg nervøs. Jeg bare sier det. Det går nok så bra. Min versjon av Waterloo, som jeg har kalt vannklosett. Jeg driter i alt som heter intro og sånne ting. Det vet. Basert på Waterloo. Av Abba, skal vi se. Kjenner din. Å nei, nå kjenner jeg at maten fra i går. Å nei, hva er det? Nei, skal vi se. Hva skjer det jo igjen? Skulle jeg aldri ha lært det får konsekvenser det jeg har fortært. Vannklosett, nå klemmer et te, har du sett? Vannklosett, nå må jeg drite rett og slett. Bara. Vannklosett, nå presser jeg på som aldri før. Vannklosett, nå var det nesten så jeg dør. Wow, vannklosett, skulle ha vært på et vannklosett. Oi, jeg sitter her på temaen helt alene. Nei, skal vi se teksten? Nei, jeg vet ikke hvor den nærmeste dassen er. Nå presses det fælt analt. Dette kan ende fatalt. Vannklosett, nå glemmer det på som aldri før. Vannklosett, nå må jeg drite rett og slett. Nei, dør, jeg surrer, sorry. Vannklosett, nå er det knipen jeg har sett. Vannklosett, nå må jeg drite rett og slett. Wow, vannklosett, skulle ha vært på et vannklosett. Nå gjør ræva et krav, her må jeg bare gå av. Jeg må på et vannklosett, glemmer det på som aldri før. Vannklosett, nå er det nesten så jeg dør. Baram. Vannklosett, nå kniper jeg, har du sett. Vannklosett, nå må jeg drite rett og slett. Wow, vannklosett, skulle ha vært på et vannklosett. Ja da, ja vel. Åh, fantastisk, Bjørn. Takk. Det var... Jeg stemmer på den allerede. Ja, da... Takk. Det var det vanskelig sett. Jeg håper å laste opp en egen lydfil av denne i litt penere format innen slutten av måneden, så folk da kan stemme. Det var...
Den var nydelig. Den gjorde jo, takk, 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 takk. Jeg kjente jeg fikk vondt I Kina, for jeg smilte for hvert. Fikk litt vondt, ja, også. Så det. Det var hyggelig å være litt nervøs på egen sending igjen. Det lenge siden, ja. Det... Var det bare siste gang? Første gangen jeg skulle kjøre solosvelle. Ja. Da var jeg litt nervøs. Ditt også? Så det var god å kjenne på igjen. Vel... Vel blåst, som det heter. Ja, ja, takk, takk. Ja, for det kommer inn hyggelige kommentarer, så jeg regner med det var godt tatt imot. Jeg setter jo alltid god pris på analhumor I sang. Ja, jeg tenkte på det kanskje ikke først det skal handle om å drite, men så nei, for faen, det bare, vi så godt I gang. Det vi så godt I gang. Det ikke driting, kjæring eller purling, så ja, ja, ja. Det ikke verdt å få med seg, som jeg liker å si. Det nettopp det. Så ja, kanskje vi skal ta noen mails? Ta noen mannfolk. Ja. Ta noen mannfolk og Brynje. Ja, og Brynje. Ja, Brynje. Brynje, sånn, ja. Stålbrynje, det var et sånn rysning. Ja, sånn tykk-tykk. Ja, Brynje. Brynje. Mail. Og ja, sånn, og jeg trodde du mente altså at vi tar en mail og Brynjeren. Brynje. The Dude Abides. The Dude Abides. Da var det nytt år med nye muligheter opp I sky. Så ja. Ønsker Bjabbe og Svensen at det nye året skal gi. Så hyggelig. Ja. Hva ønsker vi? Hva ønsker vi for det nye året? Nei. Det hadde vært, det hadde selvfølgelig vært gøy om Saft og Svele bare tuttra og spruta som det alltid før. Ja. Liksom... nei, nå er det på tide at en radiokanal anerkjenner oss snart, synes jeg, Bjørn. Ja, ja, det tenker jeg jo. Ja, P13. Hvis det skulle være en ting, liksom sånn, ja fy faen, det var drømmen, så at jeg får en telefon from a big businessman with $1 million, og bare... Som var legit, ja. Ja, I've been listening to Saftens Vele, and yes. this is the guten scheisse. I don't understand anything, but my wife, who is Norwegian, she laughs till she becomes bald on her head, you see. So... If you want some money, then I would like to sponsor you. Yes, så det hadde vært trivelig. Selvfølgelig. Og så det jo selvfølgelig også at alt skal gå bra. Ja. Jeg hadde jo et nyttårsforsett til. Ja. Eneste nyttårsforsett jeg klarer å holde. Oi. Nyttårsforsettet mitt 2017 var at jeg ikke skulle dæve. Ja. Den satser jeg på også å få til I 2018. Den blir vel kanskje vedvarig den som fortsettelse. Ja. Ja. Ett år feiler jeg, men satser på at ikke det blir I år. Nei, jeg har ikke noen planer enda, hvertfall, om å feile. Nei. Så 2024, da det... Ja, nyttårsforsettet for I år å dæve. Ja, det har vært kjipt. Ja, og litt trist, men... Litt trist, ja. Da finnes det sånn suicide hotline man kan ringe, hvis man tenker sånt. På en annen side, hvis du har planlagt selvmordet ditt så langt frem som I 2024, ja. Så tenker jeg... Ring for det hvis du faktisk har du planlagt så lenge så får du nesten for noe altså. Ja Vår faste bidragsytter Mats Nyhus God kveld Godt nytt år, sier han Ligeså Og en god ny svele og et glass saft Ja, takk så Vet du hva, da må jeg bare si Jeg holdt på å ta til sendingen Men jeg var for mett, så jeg orket ikke Men jeg kjøpte meg en pakke med sveler Og jeg har saft I hus, Oi. Så jeg var veldig fristet å bare lage opp saft og ta en svele, men jeg... I am too mett. You're too mett. We're too mett. You're too mett, men ja. Ja, jeg håper julenyttårsfeiringen var bra. Det var den jo for så vidt. Det var stille, rolig og behagelig. Startet året med et lite spørsmål. Ja. Vanskelig spørsmål, mener du med. Så bra. Hva den vanskeligste avgjørelsen dere noen gang måtte ta? Oi. Ja, det var et jævlig godt spørsmål. Ja, for jeg litt usikker på om jeg har hatt noe sånn der som sitter igjen, på en måte. Nei, jeg vet ikke, det måtte være det da, at i påbegynt svennebrev for IT-servicefaget, så valgte jeg å avslutte det før jeg hadde finnet noen ny jobb. Ja, for jeg lurer på det kanskje det jeg går på, at jeg valgte å si opp en trygg heltidsjobb til fordel for å gå tilbake til skole. Kanskje det. Selv om jeg føler på en måte ikke at det var så hardt der og da, for da var jeg på en måte motivert, men jeg hadde jo tenkt på det en stund, så jeg vet ikke, kanskje det var... Gjelder det for det skoleåret du har hatt nå?
Ja, altså denne grenen jeg tok for halvandet år siden. Are you angry? Nei. Nei. Men det var jo det var et hardt valg uansett. Ja. Så, ja, for det var jo det var et spørsmål, det var jo ikke valg du angret på, det var vanskelig valg. Ja. Ja. Så det var nok det for meg også, for det var jo et valg som jeg angret på I etterkant. Ja. At jeg, I hvert fall ikke bare fullførte det da, og så tok det derfra. Men ja. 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 Så har vi en mail fra Pato Bason. Hallo. Hallo gutter, riktig. Så godt nyttår, sier han. Takk skal du ha, liksom. Med E. Godt, dere tilbake. Nok så uoriginalt spørsmål til dere. Beste skråstrek, verste julegave, eventuelt beste verste juleminne. Han nevner også her, min verste julegave var da jeg fikk en tegning, tegnet av meg selv, fra min debente bestefar. Oi. Jeg var vel 7 år eller noe. Det både trist og søtt på en gang. Å, veldig trist og søtt. Veldig trist. Demens aldri hyggelig. Nei, men det fører til litt morsomme ting. Det kan det, men det kan også føre til det andre, dessverre. Ja. At du liksom skal besøke bestemor og di, og så ringer jeg på vaktene fordi noen ukjente tyver på vei inn I rommet hennes. Visst nok. Ja. Det bare du som men det at en dement fyr gir deg en tegning du selv har tegnet, det er søtt og morsomt. Det er morsomt. Det er morsomt på en trist måte. Ja. Og trist på en morsom måte. Ja. Jeg har et veldig godt minne, for jeg synes det var, hele var så koselig. Det var, jeg fikk det første Smash til 1964. På julaften av min far. Og jeg husker at jeg ble så eksplosivt glad av å få det, for jeg hadde liksom gledet meg så veldig til det, at han begynte jo å grine. Oi. Fordi han ble så rørt. Så det husker jeg var en ganske koselig... Det var en særdeles bra jul. Ja, det... Ja, jeg husker jeg fikk 1964 da jeg pratet om før, da de hadde pakket en spill og konsol hver for seg. Ja. Og jeg åpnet spillet først og ble først veldig skuffet, fordi jeg hadde fått et spill til en konsol jeg ikke hadde. Oh, ja. Men faktisk også både beste og verste kan være samme minne. Oh. Det var det året jeg fikk Xbox til jul. Mhm. Så deler vi ut gavene, og min far sier, jeg har ikke kjøpt noe til deg I år. Så, Oi! Ja da. Og hvor gammel var du da? Var det 8. klasse, tror jeg. Så, Shit! Yes. For jeg hadde jo ønsket meg Xbox, jeg tror til og med jeg hadde vært så gira på det, at jeg hadde betalt halvparten selv og greier, så det var sånn ordentlig, dette skulle jeg ha. Og så sier pappa ja, men vi vil ha økt nei, men det var utsolgt så da gadde vi ikke å kjøpe noe, sier pappa og han gir seg faen ikke heller alle resten av gavene blir delt ut og åpnet og det blir servert kaker og kaffe, og jeg jo nesten på gråten ja. Til da min far sier ja, for faen, gå opp og sjekk opp i skapet, opp I gangen da se om det noe der og den lettelsen, for da et lite øyeblikk så trodde jeg faktisk på at mor og far ikke hadde giddet å kjøpe noe til meg Ikke sant. For han holdt spøken akkurat lenge nok til at det ble veldig morsomt, men også lenge nok til at det nesten ble litt slemt. Så det var god. Ikke verst. Dårlig og godt minne I en og samme tut. Rett og slett. Ikke verst. Nei. Jeg tror ikke jeg kommer på det verste nå I farta. Jeg kommer bare på et veldig kleint juleminne. Ja. For det var faktisk fra samme jul. Men vi hadde alltid en sånn tradisjon hjemme at vi fikk lov til å pakke opp en pakke lille julaften. Ja. Da fikk vi lov til å pakke opp en ting. Og da var det den daværende flammen til min far som ga meg en pakke som var jo farlig lignende en spillkassettseske I formen, ikke sant? Så da ble han jo litt sånn, åh, nei, jeg kan jo ikke få Smash, ikke nå. Men så åpner han opp, og så ser han jo at det Star Wars Rogue Squadron. Ja. Yeah. Som var jo et kjempefett spill. Jeg ble jo kjempegira, og spilte vel nesten I hjel frem til julaften, a.k.a. dagen etter. Men da husker jeg også at på julaften så blir jeg spurt om hva det jeg håper mest ligger under det.
Og da sier jeg jo det at jeg håper jo veldig på Smash da. Og da husker jeg at denne flammen blir veldig snurt, veldig furten på at jeg fortsatt har lyst på et spill når jeg da fikk et spill dagen før. Så det husker jeg var en litt sånn ubehagelig greie. Ja. Skal jeg si det, jeg tror ikke jeg har noen dårlige juleminner sånn sett. Sånn sett har jeg vært ganske heldig med jula opp gjennom livet. Ja. Tror jeg altså. Ja. Så det. Skal vi ta en mail til? Ta en mann til, unnskyld. Ja. Det fra Theis. Theis! Kjære Saft og kjære Svele. Dette et samfunnsspørsmål. Shit. Det skjer stadig at jeg ser barn og unge som går utendørs og spiller musikk fra høyttalerne som de bærer med seg. Ja. Dette greit, eller irriterer jeg meg med rette? Jeg har alltid syntes det har vært en uting. Jeg også er enig i det. Jeg skjønner ikke poenget med å gjøre det. Ikke når du vandrer rundt. Nei. Om du sitter for deg selv i et hjørne og spiller litt sånn halvugenerende musikk på parken liksom, eller stranda, gjør noe for Guds skyld det. Men det å liksom bare gå der og vagge at og frem liksom enten telefonen imellom da, eller et eller annet, og bare blæste på full pup, det skjønner jeg ikke. Nei, jeg er forstående enig. Strand og park, det er greit, ja. Synes jeg. Det er stort sett såpass stor avstand mellom folk. Man er ute, og man er gjerne flere når man sitter i parken. Jeg kåter det fra når du og trekspill var her. Jeg har opplevd flere ganger at det sånne med sånne razor blades, som det heter. Sånn der ikke ståhjuling, men sånne bare plate med hjul. Sånn bare... Ja, heter ikke hoverboards? Ja, det heter kanskje hoverboard. Selv om det ikke et hoverboard? Kanskje, jeg vet ikke. Men i hvert fall et av merkene på dem er razor. Altså sånn barbeblad. Ja. Og da kommer de jo da med diskolysene på full pup, med integrerte Bluetooth-høyttalere på disse. Og det å se, altså alle vet jo hvor dårlig holdning noen som står på en sånn her. Det er sånn med huet på knekk, med knarkoman hetta over, og henne i liksom de lommene du har over magen, og bare, Og da hører jeg, motherfucker, shit, fuck, yeah, bitch. Da tenker jeg sånn, nei, vet du hva. Det er faktisk ikke lov at dette her blir godkjent som kult i dagens tilstand. Det går faktisk ikke. Nei. Jeg må bare si, er du alene, så har disse teknologientusiastene rundt omkring i verden kommet opp med sånne jeg viser frem her. Ja. Det er et headset, finnes i mange forskjellige fasonger og varianter. Du har også propper du putter i ørene. Ja, du kan ha til noen sånne. Ja, som er laget for å nyte musikk til kun en person. Som gjør A, at du hører musikken mye bedre enn det du har gjort med en sånn skrapelig høyttaler imellom deg og dine. Og nummer to, du generer ingen. Nei. Allikevel, jeg kan komme på ett eksempel hvor det er OK. Jeg vil allikevel dømt vedkommende, men det er OK. Ja. Og dette er rett og slett fordi dette skjedde med en av medlemmene i radioresepsjonen, da Steinar Sagen. Oi. At han skulle ut og trille etter alle med ungen i barnevogn. Ja. Han hadde gledet seg til å høre på podcast når han var ute og trille etter alle. Og fant da ut når han kom frem til parken at, å faen, han hadde glemt igjen proppene hjemme. Ja. Så han gikk og hørte på podcast fra telefonen mens han trillet tralla. Ja. Det er greit, jeg hadde fortsatt dømt vedkommende, eller i dette tilfellet denne saken, hvis jeg hadde sett den. Ja. Men da kan jeg i hvert fall sove godt om natta. Ja, absolutt. Så, det blir sånn nesten Cash 22 det der, altså. Ja, så nei, du irriterer deg med rette, det gjør du absolutt. Vi støtter dem. Det er, ja, uting i dagens samfunn. Vi kan alle PK-le en gang. Det kan vi. Ja. Vi tar en annen mail. Et kontroversielt, samfunnsaktuelt, dagsaktuelt tema. Kontrovers, Brynje! Det har vært mye kontrovers rundt det. Dette er fra Sigve. Hei. Tjener, Sigve. Hva tenker dere om Logan Paul-saken som har eksplodert på internett nå de siste dagene? Eneste jeg har skjønt er at han er en nepe. Det er det eneste jeg har skjønt. Ja, det er det jeg har skjønt også. Begge de brødrene der er vi sneper. Utifra det jeg har skjønt, så er dette en stor YouTuber, ja, som har tatt med seg et kamerateam ut i den der selvmordsgaven i Japan, utenfor Tokyo. Og da tydeligvis finne en daud fyr og filmet han og ledd av det og lagt ut på YouTube. Ok.
Okay. Og sa visstnok at det skulle være en sånn suicide awareness greie, men så var det det at han spøkte og tullte. Jeg fortsatt litt usikker på hva jeg synes om den saken. Det er ikke god smak, det skal sies. Det er usmakelig og tullete. Dog, akkurat der, jeg synes det er det. Ja, det er greit at han får litt pes, men det er ikke noe å... Det er ikke noe å sette himmel og jord i bevegelse for at en fyr har vært rasshølt på internett. Nei. Mener jeg. Holdt på å si, jeg har ikke skadet noen heller. Det har han jo da, kanskje. Eller, ja, der men er dette han som har vært på Disney Channel, eller er det bror hans? Jeg har aldri hørt om fyren før nå. Nei. Fordi så... en av brødrene vet jeg å være en tidligere Disney-stjerne. Ja. Fulgt opp med tenåringsbedårer og hele pakka. Og så fikk en sparken. Men hvorfor, det vet jeg ikke. Jeg sitter såpass godt innre at jeg har veldig sånne... Jeg har ymsefakta å komme med. Det eneste jeg har fått med er at han er jo en løk. Ja. Kjempeløk. Det er det eneste jeg har fått med. Ja, det er kanskje det eneste jeg vet har skjønt, at han er ikke... Men jeg fikk høre det fra Jarle i stad, var han på besøk for litt filming. Da sa han det at, ja, hva vet du om dette her? Da sa jeg at, nei, jeg vet at de er idioter. Ja, da vet du mer enn det du trenger om de to. Ja. Så det er tydeligvis ikke, det er ikke mors beste barn dette her, har jeg skjønt. Nei, så det er, ja, det er usmakelig da, men nok en gang, altså det er en fyr som gjør noe upassende på internett. Det er sant, men det skal jeg helt ærlig talt også si, at nå begynner jeg å gå lei at folk skal liksom drive med sånn der jævla reaction-møkk på YouTube for alt det har vært. Kan du ikke gjøre noe mer fornuftig med tilværelsen din, tenker jeg. Ja, og så spennende ny vri på da, å gå rundt og finne døde folk, kontra bare se Bjørn Svensson reacts til en ny Star Wars trailer. Sånn sett skal han jo ha kredit. Nei, altså... Jeg går og graver opp lik på kjerkegården, og så forteller jeg om hva jeg synes om filmen. Ja. Nei, altså, Altså, fordi det at han spøkte og gjorde narr, det forsvarer jeg på en måte, fordi det tror jeg, i det du ute i skaven, og så plutselig ser du en fyr som har hengt seg, så vil jeg tro det er en ganske naturlig reaksjon. Og på en måte komme over sjokket ved å slå av en spøk. Jeg vet i hvert fall at jeg reagerer sånn på kjipe ting, at jeg som regel spøker det bort. Jeg tror det hadde vært litt for mye for meg, altså. Ja, nå har jeg aldri blitt utsatt for sånne store traumer. Men nei. Litt burde jo kanskje tenkt seg om å ikke lagt ut. Kanskje, ja. Ja. Men... Du kommer jo over som et ganske kaldt menneske. Du gjør det. Ja. Men her er nok en gang denne greia, at jeg hadde aldri hørt om det her, hadde ikke folk hauset seg så jævlig opp. Nei. Så han er vel en stor YouTuber, så folk har vel fått med seg. Litt usikker på akkurat hva jeg mener. Jeg tror konklusjonen min er at ja, det han har gjort er helt usmakelig, og han er en kukk. Men kanskje det har vært litt mye for mye føss, for min del, synes jeg. Fordi... Jeg vil holde meg utenfor det, for jeg må nesten sette meg litt inn i det, for jeg kan komme med mine mening. Ja, ja, følg litt der, ja. For som sagt, jeg har ikke hørt om fyren før nå. Nei, jeg har bare hørt den i bisettinger, at folk har syntes han har vært en skikkelig løk, og da jeg bare skjønte at jeg at ja, jo, dette her er ikke en jeg kan være venn med. Nei. Når det skal sies, når jeg dør, så donerer jeg glad i kroppen min til humor. Det vil jeg ha sagt. Så. Apropos YouTube og intriger og sånn, det er jo faktisk noe spennende som skjer på norsk jord i morgen, innenfor det. Det er det faktisk, eller i dag, for det er det som hører på YouTube. Ja, på podcasten, ja, hele YouTube, eller kanskje gud, ja. Ja, helvete, dere skjønner hva vi mener. For ja, da er det jo Vareide versus... Jeg glemmer alltid navnet. Tappelino, eller Benjamin Foss, er det vel han heter. Ja, i den... Det var for noe, Vareide pedofil-saken? Ja. Jeg har faktisk, hvis dette blir spekulativt, jeg fant fram Sia for rettssaken, på Oslo Tingrett, for jeg har lyst til å lese, holdt på å si, hva heter det?
referatet. Ja, når det kommer, så jeg bare bookmarket siden. Jeg vet ikke om det der det kommer ut, men... Det kommer nok garantert eller blåst opp, uansett hvilken vei det tar. Ja. Sakstype, alminnelig tvistesak, saken gjelder krav om erstatning for æreskrenkelser. Ja, stemmer. Det var snakk om 130 000 pluss saksomkostninger. Ja. Så, all lykke til Dennis. I fare for det virker veldig partiske her. Vi har vel så vidt nevnt, uten å nevne navn, så har vi vel pratet litt om Tappelino før. Ja. Og vi vel begge enige om at han litt kukk. Altså, jeg føler at sånne nisser som Tappelino mister helt poenget når det gjelder sånn reaction-greier. For det jo det disse prøver på, det har han jo sagt selv til NRK, at dette liksom en sånn der, han skal komme med noen greier, og så skal du reakte på det, ikke sant, som ikke konsumer, men som annen bruker, og så har vi denne gående, og så tjener vi begge penger på det. Ja. Men det jo bare stygt. Ja, det det. Det jo ondsinn, da. Men jeg har, det en sånn liten gulrot igjen her, skjønner du? Oi. Fordi jeg... ikke sitere meg utifra kontekst da. Nei. Jeg kan kjenne meg litt igjen i Tappelino. Det der å ha, prøve å være edgy, ha litt sterke meninger, være 20 år og tro at du har rett i absolutt alt. Den kan jeg kjenne meg igjen i. Han 20 år gamle kukken som tror han har skjønt alt her i verden, og som egentlig ikke har skjønt noe. I've been there, heldigvis, så var jeg aldri veldig public med meningene mine. Den herlige straffen Benjamin kommer til å få, er ikke hvis han nå må betale 130 000. Det når han blir 30 år, og kan få lov til å tenke tilbake. For den gangen han la et YouTube-video i starten av 20-årene, det er en straff som ikke kan måles i penger, altså. For da tror jeg han kommer til å grave seg ned, for å være helt ærlig. Hvor gammel er han? 1920-21 litt usikker på akkurat hvor gammel han han ikke så gammel kæren, skjønner du så det tenker jeg, det blir en morsom straff ja, i tillegg til altså, vi får vel kanskje da, i det minste ha såpass tro på menneskeheten at det er sånn det er at han kommer til å skamme seg når han blir eldre men tror du han kommer til å gjøre det? Nei, altså, jeg vet ikke. Altså, ikke for å gi en alt for mye reklam. Hun er født kukk. Ja, altså ikke for å gi en for mye reklam, men har nylig lagt ut en ny video. Jeg følger jo med, skal du vite. Ja, ja. Som handler om den der nakenbilen etter Nora Mørk. Ja, hvor han basically sier at det jo hennes feil at hun ble hacka fordi hun hadde nakenbilder av seg selv på telefonen. For meg så det litt i samme gate som å si at dama fortjente å bli voldtatt fordi hun hadde på seg kort skjørt. Ja. Så det jo et tegn på at han enten er slutt i huet, altså sånn faktisk det noe galt fra fødselen. Ja. Kanskje moras var litt trang i dåsa, så han klemte huet på vei ut. Eller at han bare en sånn der edgy shitlord som tror han kul. Ja. Som gjerne skriker N-ordet når han spiller CS, fordi han tror han edgy. så ja, det virker ikke som han kommer til å gi seg. Ikke det. Men, skulle vi representere seg selv? Ja, det skulle... GLHF med det? Ja, det jo faktisk det eneste vettue han har sagt, og det var vel til VG, om at allerede før rettssaken så hadde han brukt 50 000 på advokat, og han regnet med han kom til å tape, så det var egentlig bare bortkastet å hyre inn advokat. Det for så vidt... Det er sant. hvis du vet du kommer til å måtte betale det der kravet på 150 000, så det kanskje greit å spare 100 000 på advokatregning i tillegg. Akkurat den... Den skal få en liten applaus over, for det solid logikk. Nå kommer jeg til å tape 150 000. La meg ikke tape 250 000. Nei, ikke sant? Der har jo en omvendt solhistorien, eller... Nei, det blir jo solhistorie da, for disse H3H3 som på YouTube. Og det jo en reaction-kanal, den kan jo folk gå og se etter. H3H3 Productions. De drev på med reaction før han hadde skalpet ut akusa på kjeringen sin. Eller mora sin, da. Ja. Men, og der var det jo alltid reaction. Kan ikke vi nå lage en expose-video på at Tappelino ligger med sin egen mor?
For det omtrent, vi har omtrent like saklig argumentasjon som han bruker, så jeg mener... Ja, ja egentlig. Men det var sånn der... Og... Stelig expose snart, vet du. Ja. Faen. Ja, ja. Bjørn, Bjørn sutter egen penis hver kveld før han legger seg. Ja, ja, ja. Ta det for han. Se på denne screengraben. Ja, så det. Jeg var ikke til stede. Men jo, de... Blev jo anmeldt av en nisse som tog for sig som blev kjempestøtt og blæ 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 blæ. Og det kostet dem vel I gjennomsnitt var det for noe, $10,000 I måneden å holde det gående og liksom ikke gi etter for kravet. Men så et år senere, kan jeg si et år med 10,000 I måneden pluss pluss, det er mye penger. Ja, det det. Så kom det jo frem da at han som hadde saksøkt om hadde egentlig ikke noen sånn videre solidt grunnlag for å gå gjennom men det han hadde gjort, så de vant. Ja. Da var grunnlaget var at det H3H3 hadde gitt ut på sin kanal kunne ikke erstatte den videoen som de hadde reaktet på, hvis du skjønner. Ja. Som at de kunne like så greit ha gått til de enn å gå til originalvideoen for... innhold, noe som selvfølgelig var jo bullshit, men byråkrati I Amerika, det litt annerledes enn det der I Norge, kan du si. Så vi vant, så fikk vi da tilbake alle kostnader, pluss, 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 pluss. Så vi håper vel, og tror vel også, at Dennis ligger godt an her. Ja. Jeg vil tro det. Ja. Vi forskutterer. Vi forskutterer det, og så det vel uansett... Hvis mot all formodning da, alle de her anklagene var sanne, så det jo fortsatt ikke noe offentligheten skal ha noe med å gjøre. Nei, det nettopp det, ja. Enn så lenge så jo ting som straffesaker og sånn er jo faktisk under, hva heter det, personvernloven. Så ingen har lov til å få vite hva du har vært I klammeri med politiet for, et cetera, et cetera. Så... Exactly, scary. Det er litt det også. Det er egentlig mest det jeg personlig føler ting med den saken her, at det ikke riktig måte å gjøre ting på. På ingen måte. Uansett om det satire, eller humor, eller ekte, eller hva enn intensjonen så det virkelig feil måte å gjøre det på. Ja. Hva med gravejournalistikk? Ja. Men hvis du har sett jeg bare så en kommentar her da kan jeg for eksempel ta den saken VG hadde om pedofile det var gravejournalistikk litt mer enn to screenshots det var det og du vil også legge merke til hvis du leser den saken at ingen av de pedofile ble identifisert Nei, ikke sant. Det tingen hadde det vært en video som het youtuber bla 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 så hadde ja. Saken muligens stilt seg et helt annet lys når det når det navngivning og ikke minst han sier også I den videoen at Prebz og Dennis spekulative og han legger ut den videoen på samme dagen som filmen til Prebz og Dennis har premiere. Premiere ja, så jeg vet ikke hvem som skal snakke om å være spekulativ her nei så det det virker vel litt skittent ja, rett og slett det Rett og slett. Så ja. Ja. Det var avsporing å si, men det var interessant. Det var avsporing å si. Selvfølgelig, hvis noen blir støttet av dette, så det jo kun satire. Vi kan ta en siste, siste herremann. Ta en siste brynje. Hva med kvaksalveri? Faen, nå kommer spørsmålet. Kvaksalveri vel ulovlig, ifølge kvaksalveloven. Så... Oi. Men, og så kommer det der I en offentlig person. Du har ikke lov til å... Det ikke sånn at offentlige personer har mindre rettigheter enn privatpersoner. Selvfølgelig ikke. Det ikke sånn, åja, nå har du blitt som offentlig person. Da. Fraskriver deg visse rettigheter. Rettigheter om privatliv gjelder fortsatt, selv om du Og selvfølgelig, Brad Pitt, din kokainavhengighet, den ja. Ut offentligheten. Ja, ja, ja. Selvfølgelig, selvfølgelig. Kong Harald, vi vet alle hva du driver med på bakrommet, og det har vi lov til å si. Kom, fordi... offentlig person. Du offentlig person, du vår konge. Vi skulle da vite at du avhengig av indisk te. Ja. Og man kan på mange måter si at nå begynner også Benjamin å bli en offentlig person, så da det jo ja. Da også lov å si akkurat hva man vil ja. Om han.
Saft og svele, vi sitter på grålinja. Vi sitter på grålinja. Litt offentlig, men ikke offentlig nok enda. Så gi det et par tusen subs til, så skal dere få lov til å lage drittfilmer om oss. Også. Saft eller svele, kolon. Vi vil at alt skal brenne, men ingen bør bli... offentlig brent. Ja, takk. Alle bør brenne, men i stillhet. Ja, brenning skal kun foregås i private hjem. Dette innebærer at du ikke har lov til å brenne på sykehus, offentlig transport, oljeplattformer, bla bla bla. I den perfekte verden, jo. Ja, men slutt å prøve å gjøre den uperfekt, da, for svarte faen, altså, er det så jævla vanskelig? Hvis du sier, jeg skulle ønske det ikke var sånn, ja, men da gjør jeg sånn. Ikke sant? Hallo, god dag, mann. Økseskaft. Det er første gang jeg kjeftet på noen i kommentarfeltet, men nå driver og motsier jeg selv. Det er helt lov. Yes. Vi tar en siste mail her. Kanskje den litt hyggeligere. Jeg har ikke lest den på forhånd. Nei, kjør på. Har noen viktige spørsmål og meninger til dere? Håper dere gidder å lese det. Først husker jeg dere snakket om berøyte cowboy-strekkdagen, men husker dere hvilken dag dette skulle være? Jeg tror kanskje det skulle være alle dager. Det var kanskje det. Cowboy-strekk. Trøttedagen er torsdag, da kan du cowboy-strekke, men det er lov å cowboy-strekke på alle dager. Jeg mener at cowboy-strekk enten skal være alle dager, eller faktisk torsdag det også. Ja. Fordi at siden torsdag er en trøttedag, så må du ha en cowboy-strekk for å kunne klare å halvveis equalize. Ja. Det synes jeg. Så, ja. Cowboy-strekk-dagen. Ja. For en stund tilbake sendte jeg spørsmål om dere kunne lage en ny helgedag, hva det ville vært. Jeg har også finnet opp en slik dag i huet mitt, som er i stil med cowboy-strekk-dagen. Ja, faen, det var kanskje helgedagen vår, det. Det var det nok. Som da skal være avkoblingsdagen. Ja. Den går ut på at man skal gjøre minst mulig. Du skal slippe å tenke på noen forpliktelser. Selv mat skal være bestilt denne dagen. Ja. Har du noen tanker om hvordan man kan gjøre minst mulig på en dag? Det må jo være at alt går på skinnerne fra... Fra... Ja, men der tenker jeg også at du må spille, se på film, ja. Men Kunder. Helt middels spill og helt middels film, for du må ikke bare sette i gang i huet. Hvis du skjønner hva jeg mener, du kan ikke se en film der du driver og reflekterer over ting. Det går ikke. Nei. For da blir det for mye hjernekapasitet. Det blir Super Mario 64 Olsmannen. Ja. Kanskje Mrs. Dubfire, hvis du har lyst til å sette den igjen. Eller A Catwoman med Halle Berry. Ja, den har jeg aldri sett, men det kan være en fin dag for den avslutningsdagen. Ja. Rett og slett. Ja. Ja. Sier jeg meg enig. Sier jeg meg enig. Da er det kanskje på tide å avslutte. Spile. Ja. Da har du hørt en episode med Saft og Svele. Er det noe du lurer på, så send oss en mail til saftogsvele@gmail.com. Hør oss gjerne på Saft og Svele. Nei, på SoundCloud, du kommer til Saft og Svele. Like oss på Facebook, Facebook kommer til Saft og Svele. Eller mer deg med Saft og Svele-community på Facebook. Like og keep in touch, som vi liker å si. Har du noen penger til overs, så har vi patreon.com/saftogsvele. Yes, sir. Og i den forbindelse så vil jeg gjerne rette en ekstra takk til noen av folkene der ute. Jeg må bare finne fram lista, for den glemmer jeg alltid å finne fram, helt til jeg leser ordet Patreon. Da husker jeg. Yes. Det er en ekstra takk til Ken, Hvor er dyra, Fitless, Mats Nyhus, Ghetto Boys og Stian Olsen. Eller Stian, jeg skjønner ikke hvorfor jeg nevner etternavn på noen. Jeg tror jeg, kanskje fordi det er etternavn som passer godt med hverandre. Ja. Tusen takk. Ja. Så det. Jeg føler at min mail er ignorert. Er det en som skriver noe i kommentarfeltet? Ja. Jeg prøver å se om jeg finner den. Den har vi tatt. Jeg ser den ikke. Lenge siden. Fra hvem? Fra... Det er mange som sier. Ja. Nå sliter jeg her. Fta. Jeg ser dem ikke. Skal vi se. Bra at dere kommer dette på slutt av sendingen da, folkens. Theis har vi tatt. Sigurd har vi tatt. Mats har vi tatt. Mathias har vi tatt. Patreon har vi tatt. SoundCloud har vi tatt.
Her, Mats dilemma. Sitte og se dem alene hjemme en hver dag frem til sommeren. Eller kun dusje kaldt vann og ikke ha muligheten til å justere varmeommen på over 15 grader det neste året. Ja, så får han bare kunne den alene hjemme uten at da. Jeg tror jeg går for kulde, altså. Ja. Kommer langt med pledd og dyne. Ja, rett og slett. Jeg tror jeg hadde ikke det revet man måtte se den hver dag, altså. Det sant nok, men... Så... Ja. Så det, så det. Ja. Yes, nei, men da velger vi å avslutte. Selv om det er noen mail som har gått utgått. Send gjerne en ny mail og merk evnefeltet med «Jeg fikk ikke mailen min lest opp i forrige episode av Saft og Svele». Takk. Yes. Så da gjenstår det bare å si hei og farvel. Hei og farvel, og...